Hallo alle sammen. Jeg skal snakke til mikrofonen. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til noen episode av Halo 5. Emil er allerede cracked up. Jeg har med meg Emil, jeg har med meg Joakim, og endelig er vi tilbake igjen. Mange av dere har spurt hvor lenge satt dere den første kvelden som spilte inn i kommentarfeltet. De tidligere videoene har faktisk blitt spilt inn over to kvelder. Det var to kvelder rett rad på rad, men den første kvelden spilte vi inn 5 eller noe annet, og så siste andre spilte inn 4. Og så er det tatt dritlang tid før vi klarte å samles igjen, så nå er vi faktisk kommet til... Helt 21. desember, så vi prøver å punche dette her ut på denne siden av året. Men det som er litt spesielt der, det er dere har spilt den ferdig. Dessverre. Ja, for dere klarte ikke å holde dere. Nei. Mens jeg er lojal til dere fansen, det er tross alt jeg som startet denne, denne ferden, og jeg har faktisk ikke spilt. Jeg har ikke peiling, jeg har ikke lest eneste spoiler. Jeg er like spent som deg på hvordan dette kommer til å fortsette. Så, ingen spoilers, gutta. Lat som at dere blir like overrasket nå som i de forrige episodene her. Nå har dere kanskje litt inside information da. Det er jo farlige veier å gå. Ja, sant. Altså, nå er det jo en stund siden jeg har spilt det, så jeg husker ikke det helt heller. Nei, jeg gleder meg til å oppleve det igjen, da. Dette fantastiske spillet. Exuberant. Hva er det? Cortana har aktivert en kryptum. Hva? Dette er en kryptum. Det er et device for extended forced meditation. Cortana har placed de andre humans inside, og er preparing it for slipspace travel. She's planning to take Blue Team with her. Where is the kryptum from here? Okay, så Cortana skal stikke av gårde med Master Chief og teamet. Hun har startet sånn der slipspace transportering. Oi, jeg skal bare se. Hvorfor var det ikke noe subtitle på da? Ja, det er jo henlykt. On. Hey. Controller. Yes. Let's go. Oh, yeah. Oh, ja, var det... Oh, ja, der var det skjold der. Må du gå inn? Går vi inn her. Ok, gutta. Jeg har gled... Ok. What the heck? Ok, så... Siden sist så har jeg forstått litt mer av hva som har vært historien. Jeg tror jeg har klart å forklare det... Bare holde kjeft. Det er jo ikke noe å snakke over dette her. Hva er det han gjør? Oh, shit. Slipspace. Ok, så han stikker og går, men dere andre gutter bare chiller ut her, ja. Greit. Exuberant. I always thought the duty would fall to humans. And in a way, I suppose it has. Well, Mr. Locke, you don't give up easily. Where's that guardian headed, Cortana? Off to bring peace. The monitor called it a threat of death. Like the threat I lived under from the moment of my birth? You were built, not born. Oh yes, AIs are just machines, aren't we? Mass-produced, disposable. Well, humanity may not have cared for its created, but we will care for you. You expect other AIs to join you? I have cured rampancy. Not just for me, but for any who join my cause. While you've been running around the galaxy, I've been speaking to my... Okay, so de hvite prikkene, det vi ment å være her. Oh, det er snø. Det er snø, sant? Ja. Ok, shit, jeg bare begynte å lure på om du har noe feil med opptaket her nå. This is Cromwell, shipboard AI, UNSC Melvin's pride. I am yours, Cortana. What? Governor Sloan. What? Hun styrer alle AI-ene jeg joiner inn på greiene? Det er med deg. It's on. What? Hun får med seg... Oh. Ok, gutta, dere må snakke her, for jeg klarer ikke det. Dere har jo sett dette her. Ja, men det er så mye som kommer i... Ok, bare stopp her. Guardiansene, de har tidligere blitt kalt inn for å ut... Eller for å bring order to... Altså, universet når det har gått skikkelig inn. Og order er jo, altså... Masse slakt. Right? Nei. Veldig streng, streng politi, kan du si på det sånn. Ja, streng politi. Ok, men de har jo måttet drepe folk for å gjøre det sikkert. Helt sikkert. Ok. Og hun har samlet, ikke en, ikke to, men bare sånn der shitload med de. Og i tillegg så har hun fått med alle AI-ene.
Yes. De ser for seg noe større. Okay, faktisk, det er det jeg skjønner. At dette ikke kan være bra. Det er så ille at det og Cortana, vår næreste disse her. Ok, er de på laget vårt i nå? Nei, alle som er røde. Free for all nå. Ja. Men de virker jo som de også kjemper mot... Ja, nei. Det virker litt sånn mixen. Alle vil ta deg etter, det er jeg sikker på. Jeg savner Brutesen, jeg. Fra Halo 3? Ja, litt i Brutesen også. Men... Au, hvor ned da, mister. Men nei, jeg savner også ikke Brutesene. Ja, det ble litt mye av de, synes jeg, da. Altså, jeg likte de bedre i Halo 3 enn i Halo 2, men jeg... Det... Nei. Oh shit, jeg har spilt for mye COD i det siste. Jeg er sånn der, hvor er min double jump? Hvor er min slide? Come on! Sånn var det, ja. Det var granaten. Bruker jo alt for mye ammo her. Nice. Kom her, din lille snik. Ok, men... kanskje dere tar, for dere har sikkert en ganske god oversikt over historien så langt. Oppsummer kort. For jeg føler, når jeg har sett over opptakene etter de tidligere episodene, så har jeg følt sånn at vi klarte å forstå historien ganske bra, men det var litt hull i den også. Sånn som... Wow. Ro ned da, mister. Nice. Ja, tenker du i Halo 5, eller frem til Halo 5? Nei, i Halo 5. Hva er det vi liksom har opplevd så langt i... Vi begynte jo med Cortana, som... Nei, vi begynte med det. Vi begynte med Master Chief. Som et eller annet. Nei, men så, det jeg tenker på var jo plutselig inni dette her, så var jo vi og hjalp han der Arbiter. Og det var jo, hele det var fordi at vi... I begynnelsen med så forstod vi ikke omfanget av dette her, og dro rett og slett rundt for å prøve å spore ned disse her Guardiansene, hvor enn vi kunne finne dem. Mm. Og så fikk vi da en informasjon om at det var en Guardian på Covenant sin hjemplanet, som hadde ligget der på mange måter uten at noen hadde visst om det i lang tid. Mm. Og at Cortana skulle til å vekke dem, fordi det var jo det når han der Sloan og Halls historie til bordet, ja. Så kom hun plutselig på mange måter til syne, og så... Ja, så de fant vel ut, ut av trusselen da, sant? Og så fant vi etter hvert ut at Cortana kanskje ikke var helt på vår side heller, sant? Nei. Så i forrige episode så... Sagt det. Ja. Var hun ganske cheap mot Master Chief da? Ja, var hun det? Jeg ville jo påstå det var mot hans vilje da. Fordi slik jeg forstod det, sant, så ville hun på mange måter iverksette denne planen. Mm-hmm. Men hun, sitt ønske var jo å ha med Master Chief på det. Ja. Var det ikke det? Mot hans vilje da, i hvert fall. Sant? Han ble jo fanget på en måte da. Ja. Jo, men til begynnelse med, som hun sa, jeg, grunnen til at hun hadde tatt den igjennom alt det, det var at jeg ville ha det hit for sånn at jeg kunne vite at jeg kunne stole på deg. Ja. Sånn? Men når han ikke hadde samme syn som hun, så... Oi, oi, oi. Ja, når han visste... Når hun fikk vite at han ikke hadde samme syn som hun, så låste jo hun opp på en annen måte. Ja. Jeg tror hun håpte å overbevise ham på veien opp. Ja, det er litt det samme inntrykk jeg også fikk. Ja. Og så ville jo ikke han det, tydeligvis. Nei, og da så hun at han var en trussel, og da tar med plan B, som er å bare fryse dem fast, og sender dem over gårde. Sitter så nærme mikrofonsplug, så den blir høyere. Den har også bare tatt stolen fremover, liksom. Yeah. Ja. Nei, men ja, altså sant, det begynte jo gjerne med at man ikke visste hvem, eller hva som skjedde. Hvorfor det var jordskjelv og alle disse greiene, da. Ja. Og så traff jo, hva var det, Master Chief som traff på første gangen med Guardians. Da han hørte, han så jo det der glimt av Cortana på den der, på det romskipet. Ja, sånn. Og visste at han var i livet, eller hadde en god sans over at han var i livet. Mm. Og så stakk de av på det. Og så de tok, det var jo borte fra militæret.
uten tillatelse. Mm. Og alle lock satt inn I Billy også, sant, for å kunne hente han tilbake. Mm. Og for å kunne hente Master Chief tilbake, så måtte de også finne en Guardian. Så fant de en Guardian, som var med de der Sangheili. Mm. Ja. Som etter hvert ble til en slåskap. Ja, for de hengte seg på den slipspace-portalen, sant? Ja. Og så havnet de på den planeten, eller den konstruksjonen som Master Chief var på. Oi. Yes, der de nå. Rett og slett. Og så har de møtt på hun her, The Exorbitant, som Guilty Spark sin venninne. Yeah. Og da vi her I dag da. Etter at Cortana har gitt oss et lite innblikk I hva han ønsker å gjøre. Ja. Har dere på mange måter, men synes dere det forståelig det Cortana gjør? Altså med tanke på hvem hun har vært, hva hun har vært lagd som, og sånne ting. Hvordan ser dere på mange måter den delen av historien da? At, Altså, Cortana skulle jo egentlig, sånn som hun beskrev det, hun skulle jo egentlig ha dødd etter, hva var det, 8 år? Ja. Eller 5 år, eller 6 år, og så hadde hun vært I livet I 2 år ekstra. Og det var jo Halo 4 da. Ja. Hvor hun på en måte tok sin siste stand. Men i dette her digitale, I den digitale verden som Forerunners har lagd, så blir hun fylt til liv igjen. Mm. Og har da fått en større forståelse for The Mantle of Responsibility og alle disse tingene. Og jeg har fått tilgang til informasjon om The Guardians. Mm. Jeg har ganske mye power. Masse krefter. Ja, men hvis spørsmålet om Cortana liksom på vår side, eller om måte, jeg føler hun litt egoistisk nå, det her. Hun vil at AI-ene skal få mer makt, liksom. Men hun egentlig egoistisk? Ja? Altså, mange ganger så ser jo vi mennesker fra vårt ståsted, sant? Mens hun ser det kanskje mer fra et sånn objektivt ståsted, sånn at dere tenker at dere den eneste rasen I verden, eller I universet som på mange måter har rett og sånn, mens hun tenker kanskje mer sånn matematisk, som en datamaskin, at helheten, liksom, du ser hele bildet med, ja. Det en interessant problemstilling, egentlig? Så var det litt sånn hun forklarte også, ikke sant, at jeg husker ikke hva hun sa helt, men det var sånn, det I den samtalen med Master Chief, at han sier at mange kommer til å dø for friheten, sant? Mm. Og at det går ikke an. Men hun sier at det et nødvendig sacrifice. Ja, ja. Alternativet mye verre, liksom. Mm. Ja. Men det noe vi ikke vil I hele universet for vår del, så det jo fred. Sant. Vi vil ha Halo 6. Det en grunn til at vi har arena. Ok, så de der Krypton-greiene, det de som sørger for at de kan teleportere seg. Så vi må ta ned de da for å hindre at Guardiansene kan teleportere seg. Eller, enten det, eller så skal vi klare å komme inn I en sånn slipspace. Jeg skjønte ikke helt mye nok, det får vi se hvordan det blir til. Oi, Halla! Det var en gavepakke. Nei, hvordan skyter vi her da? Åja, det var jo robot, nei, sånn der Mantis der oppe også på siden til deg. Pam! Jeg liker når det blir rødt. Det alltid et godt tegn. Alt blått I begynnelsen på Halo, og så blir det rødt med tiden. Oi, du, oi, oi! Gå ned nå, kompis! It's gonna blow, yo! Come on! Bare steller seg til siden her. Jeg gjør rett her nå, så. Ja, jeg tror det. Jeg tror det bedre å være I Mantisen. Hey! Hey, yo! Hæ, så Cortana har sagt at det vår første liksom, greie alltid vold, da. Ja. Så Cortana jo ikke helt positiv til oss, da. Mener jo sikkert at vi I menneskeheten en ganske voldelig rase. Mm. Det har jo vært mange, mange år med krig her og sånne ting, og I og med at vi I det hele tatt har, altså sånn som vi jo, det hele har jo begynt med at vi har kolonisert mange planeter. Mm-hmm. Vet dere noe om historien rundt det? Betyr det at vi på mange måter angriper de planetene og tok over oss på mange måter? Nei, jeg tror ikke vi var så frem på det egentlig. Vanligvis når man koloniserer noe, så det jo rimelig mye tvang som... Oi! Men jeg har jo inntrykk av at det var Covenant som var det onde der, på en måte. Når vi møtte på deg, så var det de som skulle fyre, og det var de som pushet, liksom, og skulle overta jord og liksom, det greia.
tror ikke vi var så frem på. Nei, de har jo ikke, vi har jo ikke møtt så mange forskjellige raser, sant? Av aliens, som de menneskene vi er nå. Men det har jo vært mennesker tidligere også, sammen med The Forerunners. Det var jo den største trusselen til The Forerunners. Så, hvis vi tenker liksom fra vårt ståsted fra 2000, ja. Og så fram til 2552, eller hvor enn det er noe, sant? Ja. Så tror ikke jeg vi har møtt på så veldig mange alien races, bortsett fra The Covenant. Nei, ok. Jeg husker ikke helt hvordan det ble krig med The Covenant, hva som skjedde der, men jeg føler det var de som... Det var The Covenant som begynte å glasse planeten til... Begynte ikke de med Reach? Nei, Reach er ikke første gangen, men Reach er en av de største krigene. Og så har du jo Flordo oppi alt dette her. Det har vi ikke sett noe til i dette spillet. Nei. Det er jo den største trusselen til alle rasene, egentlig. Nei, for vi, den, i denne her versjonen, eller episoden, eller denne, i Halo 5 da, så har vi også fått litt inntrykk av mange måter hvordan det var i tidligere. Ja. Blant annet det der at, at menneskene ble jo veldig overpowered på et eller annet tid. Eller hvordan var det da? Av The Flood tenker du på? Nei, at det var jo sånn i forhold til Mantle of Responsibility. Mm. Så var jo det, var ikke de menneskene sine, hadde ikke menneskene makten en periode? Nei, jeg tror det var... Men det var det det var, altså Forerunners, de var jo, det var jo snakk om at menneskene var en sånn spesiell sterk rase tidligere en gang. Var ikke det? Jo, det er forresten, hvis dere er nysgjerrig på dette her, så er dette her er veldig mye informasjon som kommer fra, hva de heter, Terminals. Ja. Så hvis man ser på Terminals gjennom Halo 4 og i Halo 5, så får man veldig mye informasjon der. Men sånn som jeg synes jeg husker det, så er det... Altså, ja, menneskene var en veldig sterk rase som var en av de eneste som kunne stå imot Forerunner. Men all teknologien som du ser liksom rundt om er jo Forerunner-teknologi, så Forerunners hadde Mantle of Responsibility. Ja. Og en av de største tingene som gjorde at Didacten ble låst var jo... Genocide mot humankind. De ble jo sånn nesten tilintetgjort. Og så måtte de leve på... altså, de ble sendt tilbake til Neander-tiden, liksom. Ja. Så begynte de på jorda igjen, liksom. Ja. Men da var de en annen type mennesker, liksom. De var veldig smarte mennesker da, så de var liksom på like linje med Forerunner i teknologi. Ja. Men Forerunner hadde Mantle of Responsibility til å backe seg opp i tillegg. Ja, jeg tror, altså det inntrykket jeg har er at det er ganske nytt det at mennesker skal ha denne mantlen. Mm. Det er liksom Cortana og Master Chief sin idé, det på en måte. Det er liksom de som viser og, at det... Og Librarian. Ja. For de som enda ikke helt har fått med seg Mantle of Responsibility, hva det betyr. Forklar litt litt mer. Det er kappa av ansvar, basically. de sier vel at det er liksom en sivilisasjon i universet som kan ha den. Mm. Ja. Og den sivilisasjonen er liksom den sterkeste der, og den som har ansvaret, basically. Ja. Og jeg tror sånn, muligheten til å lage dine egne planeter, liksom, det er en av de tingene du får da, når du har den der. Og det er jo det Forerunner også holder på med. Lager på mange måter i et planeter, univers med mange forskjellige raser og mange forskjellige, på mange måter, skapninger da, så er det en rase som til enhver tid sitter med hovedansvaret for hele universet da. Ja. Ja, sånn ser jeg det. Ja, for det virker liksom ikke som en nøkkel, som en fysisk nøkkel, men mer som... Noen som har fått et ansvar, og ja, med det også. Ja, det er en status, tror jeg. Ja. Liksom, du blir så kraftig, eller liksom, du får så mye makt da, at da skjer det, liksom. Ja. Men det som er litt kult er jo... ja, vi kan se teksten først. Ja. Wow, Cortana er skikkelig frekk da. Det er tidlig. What? Han er jo gått helt... Banana, sånn da. What? Hallo. Nei,
Ok, så hun vil bring peace. Og med Guardians, er det noen som har forstått hva som de kommer til å gjøre? Nei, jeg rekner... Altså fysisk liksom? Altså jeg rekner jo med at de vil ta all motstand. Hvis det er noen som prøver å lage sine egne lover, da, eller leve på sin egen måte, så vil de sikkert innlegge de. Ja. Rekning med, og da, det betyr jo menneskerasen sin hoved, altså UNSC for eksempel, ja. Vil ikke kunne eksistere. Da. Nei. Så det vel en trussel mot den. Det virker som Cortana liksom begynner å bli litt sånn creepy... Ja, begynner å bli litt sånn creepy datagreier nå, altså. Smågal her. Jeg vet ikke forresten, i tidligere episoder så har jo Petter kommentert at vi har sagt Agent Locke. Ja. Han hadde jo helt rett. Han het Agent Locke før. No one Spartan, så no one Spartan Locke. Det er helt riktig. Det er helt riktig. For det ble jo faktisk nevnt i historien, det. You were an agent when... Ja. Det var Cortana som sa det. Nei, det var ikke han. Det var Arbiter som sa det. Arbiter, ja. Godeste. Ja, for det var liksom dårlig det å være agent, liksom. Ja. Snikk. Ok, hvordan kommer jeg inn der da? Du kan enten kjøre hardt på eller skyte deg inn. Ja, jeg tror bare det er raw power liksom. Ja, da var det ammo. Oi, sorry. Det er sikkert dit mye jeg overser her, altså gode våpen og greier. Oh, sorry. Let's go down here. Uff. Hæ, hva var det hun sa? Vi snakket om Dr. Halsey. Ja. Og så sa Cortana at she will eventually pay for her crimes. Så Cortana og Halsey er ikke på god fot, liksom. Nei, det er ikke noe mordetter engang. Eller det kan jo være at det er som daddy issues. Vet dere hvor jeg skal inn? Hvor skal du inn? Jeg tror du bare kan skyte deg, da. Ja, du skal egentlig bare skyte gjennom, eller? Jeg kan skyte deg, da. Ja, da. Hello! Det jeg skulle si litt tidligere var... Oi! Oi! Oi, ser du det til høyre plassbakken? Oh. Kanskje skyte. Ja, det som er litt kult i historien er, uansett om du får mantle, da. Uansett hvor kraftig rasen din blir, så er det der med swarm. Er det swarm? Er det zombierne? Jeg glemte hva det heter, den der med zombie-folk også som er med i alle spillene. Flood? The Flood, ikke sagt. The Flood. The Flood er uansett en trussel, liksom. Uansett hvor kraftig du blir, for det er liksom... Ja. De er så syke å slåss mot, på en måte. Klarer aldri å bli kvitt i det. Åh, ah, jeg tar for skutt! Jeg tar for skutt! Hei! Hei! Hei, Tanaka! Please help me. Would you? Thank you. Hei. Jeg føler meg så rustende etter noe, jeg. Det er... Det går jo kjempebra. Synes du det? Ja. Åh, nå er du bare... Nå bare tuller. Nei. Du bare snakker. Hva var det hun... Nei, ja... Veil gjorde det. Veil fremme. Hvordan er det jeg beveger meg? Det er sånn var det jeg beveger meg, ja. Åh... Oh, yeah! There we go! Get off of my ship, man! Bow smoke. Ok, så alle disse kulene her må til for å ta ned den ene ballen som han ene Guardian skal gjennom. Vi er inne for en lang kveld, folkens. Ja, jeg vet ikke. Jeg tror kanskje det gjelder alle på denne planeten. Jeg fant en måte til å reise kryptum. Alas, proper access requires a more human touch. Come on, Spartans. We're almost home. Ok, hva er det vi skal nå? Det har vi jo sett før. Jeg legger opp når jeg spilte dette selv, så glemte jeg å følge med på det de sa. Ja. Når jeg ser deg spille det, så glemmer jeg å følge med. Da bare følger med på hva som... Ja, du følger med på hva som sies nå? Nei, jeg følger med på hvor du skyter, liksom. Oh, ja, sånn, så i stedet for å følge med på det de sier. Nice. Jeg må si det er en krevende måte å fortelle en historie på det. Du skyter og du kjører bil mens du skal lese teksten og få med deg alt, så det er veldig mye. Ja. Da bør jo jeg og du klare til det her, siden vi har spilt før. Ja, ja.
Det var da fælt så mange folk som skulle komme her nå mens jeg var der inne og så tok ned en liten ball. Hallo. What's your problem, people? Au, au, ro ned. Ro ned. Hjelpes meg. Dette er så mye gøyere å spille i kort, det. Når du kan sitte sammen med en sånn Warthog for eksempel og kjøre rundt og ha en god gunner bak på og sånne ting. Det finnes jo ikke noe som er bedre. Nei, det kult. Du, gå ned. Ja, kanskje driv oss og heng opp på det. Det som jeg synes er veldig gøy etter noe som jeg har sett litt sånn, vi har spilt ut denne serien her og sånne ting, det er jo det at det er jo, for vår del var det jo lite sånn testgreie, bare fordi at vi elsker dette spillet, men også for å se liksom, noen hadde lyst til å ha følt med oss liksom gjennom en lang historie på spillet. Og det som er veldig kult på en sånn serie som dette her, er at det virker ut som, det er sånn her, de har litt mindre views enn andre serier, Minecraft og sånne ting, men de som først ser det, er bare sånn her, hvor tid kommer neste episode? Hva er det som skjer her da? Så at, og det er noe med det der og at hvis du bare... For meg, altså, hvis du bare lager mange små episoder av ting, og mange små serier og sånne ting, så får du liksom ikke det samme som å sitte og se en stor serie, sant? Når du sitter og ser en serie og følger med i mange sesonger, så blir du så sinnssykt interessert i historien, folkene, og så videre, og så videre. Jeg tror det blir litt det samme også, at de som virkelig liker dette da, de blir skikkelig fans av det. Ja, så har jeg tenkt mye på folk som ikke har Xbox liksom, mange som har Playstation. Ja. Så da har de gjerne lyst til å oppleve hele historien, så det er en kul måte å gjøre det. Ja, sant det. Det er bare det, sikkert. Au. Gå ned nå. Skal vi se. Vi kan snike opp på de bakfra. Haha! Surprise! Fake at de kan snu seg der. Ja. De er ikke sånn sånn norske, norske sånn her, nei, menneskene sine sånn her... Eller sånn her, under andre verdenskrig, så la de jo sånn sandbanker og sånne kanoner og sånn her, og så hvis de kom opp bak, så var det ikke sånn her, bare plutselig rigget om, da var det sånn her... Da sto de der. Så jeg tenkte akkurat det samme. Ja, ja, ja. Sånn Call of Duty 1 og 2 og sånn. Ja, ja, ja. Så at det var alltid sånn der, kunne du komme opp på det bakfra de der, så er det sånn, haha. Flankbunkeren liksom. Nei! Svarte! Litt mindre prat og litt mer spilling nå, Kristoffer, så kan vi komme oss videre med denne episoden. Hjelpes meg! Neida, det ordner seg da. Se på den solen der, hæ? Åh. Det er ganske fint. Det er fint, altså. The colors. Det er også noe mange som... Ja, jeg bare tar en liten flip, jeg. Oi, parkour. 360 flips her. Det også mange som har snakket om at de synes det var veldig fint å flippe. Ja, men hallo, det helt fantastisk. Det så smooth når du spiller det spillet her. Det går så jevnt, altså. Yeah. Det jeg har opplevd med. Jeg likte veldig godt akkurat det. Nei, men svarte da! Jeg drepte jo dere i sted! At de satt en sånn her framerate lock. Og så bare... I stedet for at det blir liksom dårligere framerate på plasser, så... Hvor vil du la noen andre prøve, Kristoffer? Kan en av dere fikse denne her, delen her for meg? Nå må jeg bare... Fiks det, Emil. Hva heter du skal ha? Bumper Camper. Men jeg har spilt litt Fallout nå. Ja. Og der er det 30 frames per second. På det beste, liksom. Ja. Mest dette er jo 60, og du merker forskjellen så sinnssykt. Ja, det gjør det, altså. Jeg tror ikke jeg har spilt Halo nå, men åh, det er så... Sinnssykt bra. Det er noe med 60 FPS som er ufattelig dyre å se på. Helt kjef. Det er sinnssykt smule. Ja. Etter de andre spillene som jeg har ikke spilt, er noen av dere spilt Battlefront? Nei, jeg har skikkelig lyst til å spille det, for det er tilbyr også. Jeg prøvde å pitte litt på SpillExpo. Jeg fikk den der også. Ja, og så er det sånn 4K-video opptak av det. Bare, det er helt sinnssykt. Ja. Begynner å komme noen spill nå som virkelig har nydelig grafikk. Man sier jo alltid. Altså, jeg husker jo, jeg så Half-Life og syntes det var helt sinnssykt grafikk, sant? Jeg synes jeg så CS hadde dritfransk grafikk, sant? Og da ikke CSGO, det var 1-6, sant?
Ja, ja, men det vil alltid bli bedre, liksom, da. Men jeg tenker der du nå, det kan ikke bli så mye bedre. Nei, men det jo som jeg alltid har tenkt opp på, ja, det kan ikke bli så mye bedre dette her. Og nå virkelig så føler du at nå begynner å bli. Nei! Kom igjen, da, Gustav. Yes! Det var ikke bare meg. Nei, det vanskelig, altså. Dere skulle hatt den Mantisen, kanskje? Er ikke det egentlig slik nå at de sier at en Xbox-kontroll er til, at de bare plugget inn, og så fortsatt rett herifra? Eller kan det kanskje skje? Du må da inn til Xbox, i så fall. Nei, men ja, for hvis det ikke blir split-screen. Yes. Du har funnet deg der. Se, lekent! Lekent! Det tror jeg må faktisk bort litt først for å... Uff, ok. Nei, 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 vi må se på. Åh, det var rart å spille dette Call of Duty. Det er sånn her, når du spiller rett spill, altså... Mm. Blir du vant til styringene på det, og... Fallout, er det verkelig styring? Ja, der hopper jeg med Y. Det er så spesielt det! Hvorfor veldig, hopper du med Y? Hvorfor vil du ha knappen din da? Activate, kanskje? Det er litt usikker. Men det er liksom helt omsnutt i forhold til det her andre spillene jeg spiller. I Halo så hopper jeg jo med bumperen, liksom. Ja. Så det er, men det vet ikke, egentlig. Vender deg til det. Emil går inn med en burst fire med to disfemmelsmåte. Se så her ninja jumper nære her i da. Uh-oh, but I know kung fu. Se på det der, what? Så i ro så de kan skyte deg. Ta ut den der gule prikken på høyre siden hans. Yeah! Oh. Han har skjønt sin egen. Så sånn ut. Merkeligste styringsoppsettet. Som, var, liksom, som ble brukt en del før da, på PC-spill. Mm. Du vet jo, du går med dobbelt V nå, i alle spill, fremover. Før så gikk folk ofte med Mouse 2. Har du hørt om det? Ja, stemmer det. Det er så sprøtt. Stemmer det. Og så dukte du med dobbelt V. Det var liksom, det var standarden, husker jeg, i Quake. Det var helt weird, altså. I Quake? Ja. Og jeg vet ikke hvem som fant opp det å gå med dobbelt V, men det var jo... Et stort steg ja. I riktig retning. Det finnes jo mange sånn, også spesielle, altså folk som bare spiller med spesielle måter utenom normal. Mm. Selv i spillet som har en mer normal styring. Ja, ja, ja. Den sykeste tingen jeg så en gang, det var en video av en kar som spilte kod. Og han elsket det, men han var helt handicap i capet i hele halsen med. Så han satt og styrte med skinnet og haken. Han hadde en spesialkonstruert Xbox-kontroller. Og så satt han og sånn og sånn. Og så var han god! Det er så fantastisk! Og så var han god, det var sånn der... Hvis jeg hadde tapt mot en som styrte med skinnet sitt, så hadde jeg bare, vet du hva, jeg bare legger det til spillemobilen. Da er... Altså, det skal ikke være lov. Nei, det er så rått sånn til det. Jeg minner meg litt om en som spilte Dark Souls med sånn rockband-trommer. Ja, what?! Sånn, hun kom på trommesett, så styrte han da med... Hadde 4-5 knapper eller noe sånt. What?! Du bør ikke det! Jo. Helt fantastisk. Ja, men hvordan beveger han seg fremover da? Hva var stikken hans? En av knappene var frem. What?! Den ene var snus. Det er ikke lov! Og så kunne han dodge, husker jeg. For du må dodge så mye i det spillet der. For det er svære attacks liksom som kommer mot deg. Så hadde han en på rull. Til høyre og venstre, det var helt sykt da. Det er ikke greit. Det er ikke greit. Men det må du se på YouTube, det er veldig gøy. Jeg mener jeg så noen som spilte med gitaren på et eller annet spill. Ja. Spilte med det. Helt sikkert. Det er mye sånn, jeg... Checkpoint? Jeg og Petter har jo spilt litt sånn, for eksempel vi spilte hardcore Minecraft, hvor en styrte mus, en styrte hoppet. Ja, det er gøy. Ja, det er så horribel smertefullt når du har lyst til å gå i sted, og så bare, vel, jeg venter på deg da. Følte han etter, Kristoffer? Hæ? Se opp. Var det en sånn ball? Det ligner på en sånn ball som var i Halo 4. Ja, som... Stemmer. Hun skal vekke Master Chief om 1000 år, midt inn i fredstiden. Da er det ikke mennesker igjen.
Bøk har alltid hva han skal si i en bære situasjon. Ok, så vi sperret inn i det. Vi ser opp nå, Emil. Jeg bare ser. Ok, all right. Jeg liker at vi har en AI her da, som på vårt lag. Ja, han jo mye, han lykkes. Bra kar. Mens vi driver og kjemper oss gjennom dette. Hvem gøye AI eller roboter har dere opplevd i forhold til spillsammenheng? Gøye roboter? Ja. Spillsammenheng? Ja, AI-roboter. Portals. Portal? Gladys? Ja. Oh. Helt fantastisk. Jeg husker ikke hva hun sier, men det er bare morsomt på en skremmende måte. Hun har så sinnssykt mørk humor. Det er så... Det er fantastisk. Hvis ikke du har spilt Portal, så spill det rett og slett bare for å få med deg historien. Det er bare på engelsk, altså du må på mange måter forstå den, men det er drit god humor. Det er veldig bra. Portal 2 hadde jo den der briten. Ja. Britiske, han var jo den der lille ballen. Men var han noe stygge, eller var han snill? Han var snill, men så ble han jo. Ja, liksom... han fikk jo så makt han da. Ja, det er det. Men det gøyeste, han var sånn der, han interaktet jo med måten du spilte på. Så han bare, throw yourself over there. Og så gjorde du ikke det, så bare, or not. Whatever you want to. Doesn't matter. Like. Og så sier han sånn der, og så prøver han begynner å bruke sånn omvendt psykologi, som bare, do not throw yourself in. Det var så bare humorisk. Ah, you didn't went for that either. Okay. Ja, det var bra spill, altså. Hva spill var det? Portal 2. Portal 2. Ja. Det var en sånn liten ball der. Ja. Nei, det gikk jo. Og så synes jeg jo 343 Guilty Spark. Ja. Det er jo litt noe som da de hadde oppkalt et helt produksjonsstudio etter den ene karakteren der. Mm. Det er en sånn robot, en sånn liten ball, sånn som den her. For dette var en sånn liten ball også som hjelper oss nå, var ikke det? Jo, det er en ganske lik, samme type ting, liksom. Ja. Og så er det også en referanse til tallet 7, sant? Ja. Det er fordi Bungie som opprinner i dag hele har en sånn greie med tallet 7, at de har masse ting som går opp i det tallet og... Jeg tenkte på en ting, en robot til. Skal vi se. Borderlands. Of course! Hva heter han? Claptrap. Claptrap. Han er jo fantastisk. Jeg elsket når du skulle gå til angrep mot Handsome Jack mot slutten. Og så var det sånn, let's go! Og så bare, stairs! I hate stairs! Så han var jo gul, altså han klarer ikke å gå opp trappa. Så han bare, you have to go without me, minion! Så han bare griner på bunnen av trappen. Det er bra. Helt som en bil, sånn, så han bare... Han skal åpne en dør, for det er helt i begynnelse med «And open!» Og så bare... Or not. Nei, det er gøy. Det er litt gøy det der med roboter, hvordan du kan putte inn sånn interessante. Det var en til jeg egentlig tenkte på, men jeg husker ikke... Andre spiller på det også. Ja, det er en del sånn til Fallout der, det er mye gøy rom da. Ja. Ofte så vet du ikke at de er rom da. Hun snakker til alle de forskjellige rasene hun da. Ja. Wow, hun er jo blitt helt loko nå. Those of you who listen will not be struck by weapons. You will no longer know hunger nor pain. Okay. You're created. Hva er ned til venstre? Venstre bakke. Our strength shall serve as a luminous sun toward which all intelligence may blossom. Hun prøver å samle alle sammen nå til å forenes i... Ja. However, for those who refuse our offer and cling to their own ways,
just talking about us. It will burn hot and consume you. Jeg tror vi skal brenne alle som ikke med nå. Det høres jo litt ut som om man skal glase alle som ikke... Er det den kjipe verden hun beskriver når hun ser... Ja, det blir jo en diktatur da. Ja, veldig jo. All kultur og alt. Liksom. Oh, hvor er den? Opp i midten? Oh, ja, det er midt i midten her. alt er en heis i Halo. Alle ting kan bli om til en heis eller noe sånt. Tar det med meg bare i tilfelle. Fuck. All right. Oi, oi, oi. Det var da svært da. Det er barriere. Noobs. Noobs. Opp og ut når vi skal ned. Only one of us has to reach the relay to stop her. We didn't come this far just to watch her leave. Yeah. Exuberant. Lower the shield. Yes. Vi har så alltid i verden. Finish the fight. What are you doing? Paul's incoming. Brace yourselves. Oh, shit. My guardians are deployed. Another pulse. Oh, shit. Kom igjen, Emil! Stopp den der gale damen! Det var da svært, da. Stay behind me. There, the relay. Destroy it. Skyt, Emil! Skyt, Emil! No! Emil! Kom deg opp! Skyt! One more question before I go. Where is the infinity? Why is she so difficult to see? Stay. Nå kan du ikke skyte henne. Don't worry. I will find her. Just. Uh-oh. Come here, Locke. Taking the shield. Slip space coordinates locked in. Crypto secure. Goodbye, Mr. Locke. I'm in control again. What? What are you doing? What happened? Do you hear me? I have control again! You alive? Did we save him? It is too late. The synthase drives are activated. You can't... Hva det som... So, what? We're instructors. This is a builder facility after all. I was installed by the builders. I serve the builders. No! Stop it! You took my installation. I will take something of yours. Done! Hva skjedde med Guardian for sant nå? Ja, men ballen ble her. Er det her inne i han er? Men Exuberant tok den ballen. Den ballen er et fengsel. Samme fengsel som... Det er der han er fengselet? Mm. Ja, samme som The Didact var fengselet i. Så hun forsvant med Guardianen. Mm. Ja. Men de ble igjen her. Where's Cortana? She
She's gone, sir. Captain Lasky, distress calls all channels. It's Cortana. Her and the other AIs are shutting down everything from Earth to the outer colonies. Roland? Found you. Hide and seek's over, Infinity. Lieutenant Jet, emergency slipspace now! For the galaxy shelters all, but only the created are its masters. We're in the clear, Captain. Can she track us? No reason to think she can't. Continue random jumps. Steer clear of major settlements. We're just gonna run? Only until we could find a way to fight. Woo! Shit, sir! Vi fristner her igjen. Jeg tror dette tiden for å avslutte. Nå er vi tilbake hos Arbitron, ser jeg. Jeg sier at det ikke er derfor at jeg så på, så vi ser her denne videoen her. Følg med neste episode, alle sammen. Took you long enough. Var det det? Var det det? What? What? Ikke det finnes litt der? Nei! Nei! What? What? Dette er ikke lov! Dette er mye verre enn hver annen sånn her cliffhanger som er vent til neste sesong, så ser jeg resten. Jeg synes jeg vent et år, eller et år? Please si at det ikke er med et år. Hva da? Til Halo 6? Masse, jeg har kjørt noe. Kom igjen, gutter! Spill noen goodies. 4 år, Xbox... Hvor tid kom 4 ut? Xbox... 2 kom ut. Nei, det er mange år til Halo kom. Nei, jeg vet ikke. Jeg vil si 3 år. Jeg vil si 3 år i hvert fall. Ja, jeg tror det. Okay, men vi må jo... Ja. Du er jo helt okay, sånn... Bare vent litt. Ok, for alle dere som er hjemme. Hvis vi spiller på Hard eller Veteran, han, så kommer det en liten klipp på slutten. Stemmer. Det får ikke vi nå. Nei. Har dere sett det? Jeg har sett det. Jeg spilte det. En av Juicy Details. Jeg ville sett det. Bare for å... Klarer vi å få sett det her? Legendary-avslutningen. Mm. Legendary-avslutningen. Ja, vi må spille igjennom Legendary. Så du hele greia nå, av hva vi nettopp ville ført det? Ja, jeg vet ikke om vi skal gjøre det. Vi skal gå på YouTube, og så skal vi se noen andre som gjør dette her. Og så skal vi putte inn klippet her for deg, og så se. Men ok... jeg er helt lost for words. Jeg ble litt tatt på sengen denne avslutten der, fordi... Ok, hva skjedde her? Vi reddet Master Chief, ja, ut av fengselet. Cortana er fremdeles cray, cray, cray. Det siste vi får se, sant, det er jo Cortana som har tatt over kraften til Guardiansene og jakter på Infinity. Ja, og så finner hun jo Infinity, men de klarer å unnslippe. Og så blir det jo helt sort på hele jorden. Ja, jo, Guardian kjørte ut en... Jeg tror det var en sånn massive EMP, liksom. Greie, så bare all strøm på hele jordkloden bare forsvant. Det var litt sånn grusomt når du så sånne her pelicans og skip, bare sånn...
Ned, de skipene ned også. Det står seg. Så det kan bli ganske bad neste... neste. Ja. Men vi vet jo ikke, vi vet jo ikke hvor stort, altså om det er liksom... Må de rebuilde hele byen for å få strøm igjen, for eksempel? Ødelegger det... Jeg nekter å godta denne her som... Jeg skjønner at dette er det samme som avslutningen på Ringenes Herre. En bare Sam og Frodo bare går på fjellet der, bare... Well, we have to go home. At jeg skjønner at det skal komme nummer to. Men det er ikke aktuelt. Det er ikke greit. Det er ikke greit. Men det gir deg igjen en så stor interesse for Ja da, altså, jeg kommer ikke å kjøpe Halo 6 bare av demonstrasjon, bare vi blir bitches. Jeg synes at, altså, det er bare tull. Selvfølgelig kommer det. Halo 4 er egentlig et veldig bra spill. For det gir deg all informasjon du trenger for å forstå det som skjer i Halo 5. Men de er jo ikke relatert i sånn en continuous story, sant? Halo 5 til Halo 6, derimot. Ja, det er sånn. Halo 5 er jo ingenting uten å få sett Halo 6. Det er jo bare masse waste of time, da. Klager at vi har rotet på tiden deres. Resten av greiene får det se om et par år til. Så sånn er det. Kos dere. Du burde... Køtte du med meg? Du burde køtte der du sier, der like etter at du har sagt takk for at dere følte med. Jeg ser videre med oss i neste episode. Og så i neste episode ser det sånn her om 3 år. Ja. Bare, hvor tid kommer den neste episoden? Kommer kommentarfeltene sånn i 2 år? Vi venter for Nils på den neste episoden. Tusen takk for kommentarer. Ok, guttene. Gutter, boys. Emil, final words. Wow. Ja. Nei, hva din sier det? Jeg vet ikke. Hva synes jeg, var det bra? Jeg er veldig fornøyd med campaignen. Sånn som markedsføringen har vært, så har de laget mer sånn her dilemma og debatt mellom Agent Locke og Master Chief. Ja! Men story-wise, så synes jeg det var bra, for det gjorde at du hadde store intriger med spillet til å begynne med. Ja. Og så når du har spilt gjennom spillet, og jeg har fått med deg at Cortana er i livet. Ja. Og at Cortana er litt sånn evil av seg. Ja. Så er det et veldig bra spill. Og jeg hadde ikke forventet til en plass før jeg hadde spilt det. Nei, altså, jeg tror ikke det kom så veldig godt frem, men forrige episode på slutten, når Cortana møter Master Chief, jeg spilte det, jeg redigerte det, og jeg så det til og med igjen etterpå på YouTube. Og hver eneste gang så fikk jeg gåsehud, og jeg fikk tårer i øynene på de to første gangene. Og jeg vet at mange av dere som er der ute har aldri spilt Halo, ikke vært med igjennom alle disse greiene, og flere av dere har sagt at vi skulle ha spilt igjennom alle spillene. Vi begynte jo på det, men det er en så sinnssykt lang historie at det kommer til å ta så utrolig lang tid. Vi får se om vi noen gang kommer til å gjøre det, men noe av den bakgrunnshistorien der med å bli kjent med disse karakterene, det er at mange har jo liksom vært litt skeptiske til Halo 4 og 5, at de interesserer nye enemies, for eksempel. Men det at det på mange måter i Halo 5, den store enemien, er en så kjent og kjær figur som Cortana, som har hjulpet deg gjennom alt, reddet deg ut av alt, bare vært din beste venn gjennom alle spillene, det spiller på noen strenger som bare er sånn, det er vondt å svelle. Og det er ikke greit at du får så mye gåsehud og så mye følelser av et spill. Det er bare sånn der, men, what? Da har du gjort en skikkelig god jobb når du får fram alle de følelsene i deg. Ja, det er akkurat det. Så det er kult. Joachim, noen siste ord? Ja, jeg skal bare si det. Altså, jeg synes jo gameplay Halo 5 var helt fantastisk. Vi har snakket om det når vi spilte det. Vi koser oss jo gløgg i hel. Og vi ser på eller spiller selv. Altså, det er helt fantastisk. Så det er supert. Historien skuffer meg litt. Ja. Jeg synes gjerne duellen mellom Master Chief og Locke var litt for snill. Ja. Så Emil var inne på, så var liksom kampanjene før spillet kom ut gikk mer på at det skulle være mer rivaleri der da. Hunt the Truth-greien og alt det der var liksom veldig sånn. Har du sett for meg noe? Litt annerledes, ja. Det var liksom mørkere der, og det var litt sånn Master Chief, vi liker faktisk ikke Master Chief nå liksom, vi skal gå og ta han. Men jeg savner litt av det. Slutten og litt snill. Skulle gjerne sitte litt... Jeg ser ikke den trusselen der, sånn som dere opplever den, tror jeg. Jeg tror vi løser det på en måte. Så jeg er litt spent på det neste spillet nå. Jeg er litt enig. Altså, det var mye sånn... Det er mye som du innser hva hun er i stand til, men du ser veldig lite av hva som faktisk... Altså,
altså i forhold til tidligere episoder så hadde liksom sånn her ta Halo 3 for eksempel hvor hele jordkloden blir angrepet av Covenant, sant? Og du bare ser destruction overalt, det bare sånn der når du spiller Halo 3 og ODST så ser du bare hele byer bare i brand og alt det øde og stille og sånne ting. Jeg føler at det en veldig fokus på disse to teamene denne gangen, men det veldig lite informasjon om det handler ingenting om menneskeheten. Det handler ingenting om UNSC og de store styrkene i det hele tatt. Det en veldig personlig greie. Bare mellom Master Chief, Cortana og Locke, egentlig på mange områder. Men der det treffer deg så godt, der treffer du meg også, sånn som når Master Chief møter Cortana og Cortana svikter oss liksom det sitter jo godt i liksom. For vi forutså det jo litt i de episodene før så snakket vi litt om det, hva om det blir en sånn greie, og så traff det så akkurat det, så vi bare sånn, hva om nei, det skjer ikke, men hva om så akkurat det her så leverer vi så helt sinnssykt, det så godt skrevet og godt gjennomført akkurat den biten så det må vi jo appellere for. Men jeg savner, som du sier, litt av den der knytningen til at vi er en del av noe større. Men det kan være at de tenker at vi har kommet såpass langt at det blir på mange måter mye mer personlige greier og så videre, men jeg er med på det. Jeg savner litt, og jeg er spent på om de for eksempel nå tar i den siste som kommer og for eksempel ser på noe av på mange måter resultatet av det den Guardian gjorde mot jordkloden, sånn. Bringer det litt tilbake til at den frykten for menneskeheten da, enn mer bare det personlige. Det at vi igjen blir den som skal redde på mange måter verden da, noen ganger. For det har vi gjort noen ganger før, for å si sånn. Men, ja, grunnen til at vi må snakke så lenge om dette her, er jo sånn at vi må jo vente 1 år, 2 år, eller 3 år for neste gang, så da må vi få lov til å snakke litt fra oss. To our fans, thank you all for playing Halo. We are absolutely humbled by your passion and drive in the 343 industry. Så ingen videoklipp nå på slutten her, er det det du sier? Hva er dette for noe? Loading screen. Jeg skal se om jeg finner videoklipp til dere. Uansett, tusen hjertelig takk for at dere følte oss igjennom 10 episoder, ble det nøyaktig. Jeg håper dere likte dette. Jeg håper dere følte at det var informativt nok, så har vi klart å ta dere med gjennom Halo-universet, for dere som også er helt nye til dette. Jeg håper at dere skapte en interesse for at det kanskje de av dere som får mulighet til å spille de spillene, gjerne plukker opp og spiller gjennom, for det en fantastisk historie. Og sånn som mange andre serier med enten Uncharted med Nathan Drake, eller Metal Gear Solid, det er jo også spill som folk bare elsker historien på, mange spill i serien og sånne ting. Så håper jeg at det, eller så synes jo jeg at dette er en sånn serie som også bare bringer gode karakterer og interessant historie. Uansett, masse babbel koker ned til. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Må dere ha en fantastisk, nydelig julferie. Kos dere alle sammen, så ses vi på nyåret. Og så sier jeg tusen hjertelig takk for det. Dere vil være med og stille på dette. Takk for at dere fant det seg. Fantastisk å få bli med. Ha det bra alle sammen! Ha det!